Home sweet home. Oh. Hit the intro. What's up, motherfuckers? Prosjekt Erlend in the house. Home sweet home. God jul og godt nyttår, folkens. I dag er Premier League-kamp West Ham mot Southampton. Vel, jeg så i hvert fall forrige kamp at West Ham røk ut. Carabao Cup tapt mot Tottenham. Ja, to er da jævla surt, but... Well, cup er cup. Vel, West Ham har mulighet nå å klare å ta masse poeng og være topp 4. Det er det som er målet. Så hva vi møter i dag? Jo, Southampton. Dette kommer ikke til å bli lett her. Jeg vet at Southampton har tapt før mange ganger, men jeg vet om de har vunnet kampen før også, så dette blir spennende kamp, folkens. Well, get ready, folks. West Ham versus Southampton. Sit ned and watch and enjoy. Haha! Here we go. Ha! Are you kidding me, dude? Umarkert i forsvaret. Umarkert. Oh. Oh, no. Og det er ingen som dekker på midtbanen. Ikke på... Og ingen som dekker på nederste heller. Flott mål av Moi. Så leder Southampton ned. Men vi gir oss ikke. På tide med comeback-operasjon. Come on, Hammers! Fra Bowen, og det er bra slått. Åh! Bokser den rett til vær, så blir liggende der. Nei! Aldri mulig, hva er Stam som blokkerer sånn den, faen. Så er det Rice, men... Kom an, prøv igjen, prøv igjen, prøv igjen. Når aldri helt fram. Nytt innlegg, stanges ut. Åh, oh, shit. Det er bra, angre av West Ham. Fortsett å prøve, gutta! Kom igjen! Kjempesjansen West Ham, det er etter Foster! Goddammit! Jeg glemte helt. De har to meter høy keeper i mål. Men herlig bra angre av West Ham. Akkurat det vi tenkte. Teamwork, teamwork, teamwork! Come on! Nå returen rett foran Sosek. Nytt hjørnespark for West Ham. Forster ute igjen. Får ikke tak i den. Prøvde West Ham passning, men det skleier og går meg ut. Fortsett å prøve West Ham! Come on, lads! Enten avslutte eller slå. Jaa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 a
Fire blowing bubbles in the air! Welcome back, Antonio, you sexy motherfucker! We're back! Martate, David Moyes har satt inn Antonio og Lazzini, så at West Ham får mer trykk. Det akkurat det vi trengte. Herlig bra corner fra Bowen, og så helt fra Dawson til Antonio. 1-1! We're back in business! I hate to break it to you. Var så ut som skulle snakke med dommer, og det er mulig offside. Det er foten det solgte jeg. Den er foran Antonio. Så skal være godkjent. Ok, var og dommer er blitt enige at Southampton-spillet var foten, med fotene foran Antonio. Det vil si det er onside. Det vil si fortsatt godkjent. 1-1. Uff. Der han skulle være i den anledningen. Thank Lord for that. Mikael Antonio.
Åh, fy faen, jeg så den var stor mulighet, men heldigvis redda Fabianski og Weistensfield klarert den. Ja, og det blir bedt om å holde igjen litt her. Den skal kikkes på. Men, det kan være at det er mulig at de blir enten frispark eller straffespark til Stoltenham. Han henger jo på den hele veien, eller her da. Det blir sett på som en takling, og det kan det jo veldig fort gjøre. Synes ikke det ville vært rart om de ender opp med at det skal være straffespark. Hvis man tar hele her også, han dytter der, og så kaster seg inn i beina på... Altså, hvis det er en dytt utenfor 16 meter, da er det jo ikke straffespark. På Broya i etterkant. Amen. Fy faen. Altså, ja, det er en vanskelig situasjon, men hvis jeg dytter han ned utenpå 16, og da skal det ikke være straffe, men oh fuck. Dommet har tatt hit på var. Vel, fokus i vingen at jeg ikke straffespart til Southampton. Be right back, folks. Shit. Ja, det ble straffespart til Southampton. Helvete. Kom av, Fabianski, etter deg. Redda du. Kanskje ikke så mye dytt der heller fra båsen. Han henger bare ganske... Altså, det er jo ikke så mye dytt der. Hvordan i helsike skal det være straffespark? Du steller helt på jordet mot dommer og VAR-team. Fuck VAR. Piss off. Kiss my fucking ass. Alle har tanker og meninger de gjerne vil dele med Kevin Friend i øyeblikket. Whatever that is. Dømt er dømt. Kom av, Fabianski. Her klarer du. Please, please. Ward-Prowse står klar med ballen, med kapteinspinnet rundt... Armen for Southampton, skåret mot Palace i forrige runde. Nå skal han opp i duell med Lukas Fabianski. Viktig spark på ballen etter for Southampton. En tøff start på andre omgang. James Ward-Prowse mot Fabianski, og den lurer han ned i hjørnet. Fuck sake, man. Nesten Fabianski redde han, men det kunne ikke gjort noe med det. Sånn den lille 2-1. You son of a bitch! Fuck VAR! That's fucking bullshit! Over til... Hammer. Så, der har vi West Ham ball. Bra gutter, kom an! Antonio. Han blir blokk parkert av fire sånn den spiller. Vi får ballen i vis. Det er ikke fris på sånn den. Kom deg opp! Der ja, in the box, in the box! Og inn til Benrahma! Benrahma! Ja! Boom! Boom! Yeah! Sånn skal lånes, gutter! We're back! Herlig bra angrepp, West Ham. Bowen sender flott innlegg. Og så til Benrahma. Boom! 2-2! Vi er tilbake! Hei, West Ham! Nå står det 2-2. Det kan de ta ledelsen en gang til her da, Southampton? Det kan de jammen meg gjøre! Nei! You motherfucker! 3-2! Hva faen som skjer? For tredje gang! Hvem skal dekke Southampton-spillet der?
Ho! At denne fotballkampen er... Det er en overgjett! Det er en overgjett! Ja, flott. Det er flott, men... Fuck sake, dude! Åh, oh, come on, West Ham! Vi har skjedd på skutta! What happened to Hammers? Ta den, og skal skje dette? Og i hvert fall får alle spillere tilbake fra skade. Cresswell og Kurzawa, for vi trenger dem. Can't blow bubble like that. Og så er kanskje West Ham prøve å ta angrep til. Lange opp mot Antonio. Bryce vinner i neste duellen. Bednarik mot Antonio en gang til. Antonio går ned der. Frispark til West Ham. Herlig. Tar det hurtig, Antonio. Come on. Come on. En overstøysinte, og så... Litt usikker på om han prøver rett og slett å loppe den. Kom igjen, så slå innlegg, Jamalenko. Well. West Ham har fortsatt mulighet til å enten å vinne Premier League eller nå topp 4. But unfortunately, time is running out. Om det ikke blir utlignet til 3-3, så det er besværet med tap. Come on, Hammers. Kanskje kan man håpe på et lite julemirakel på tampen her. West Ham skal klare å rappe med seg i hvert fall ett poeng. Jermolenko kommer seg forbi, men har ikke mer ballen igjen. Snær. Åh, er det mulig? De 6 minuttene som Kevin Friend har lagt til. Det der går... Der forsvant 3 poeng. Rett i dass. Well, om det er på West Ham klarer å finne veien tilbake til vinnersporet, vinne alle kampene som har til å være topp 4. Det er det West Hams drøm. Og West Ham har i hvert fall de minste mulighet å vinne Europa League, i hvert fall. Langt oppover langs linje er løsningen. Diallo til Che Adams. Det er det West Ham kan gjøre. Løser det veldig bra, Che Adams. Så får han den igjen også. Og så hjem til Walker Peters. Opp igjen til Stuart Armstrong. Ward Prowse. Dette er bra spill av Southampton. Mojel Jonussi. Southamptons første målscorer i kampen. Kommer den lange. West Ham. Litt panikk nå. Bare slår den opp. Vi er langt på overtid av overtida. Bednarek som ligger an til å bli matchvinner. Klarerer den ut til kast. Og det er det siste som skjer det på... Fuck VAR. Dårlig markering. Forsvaret. Unødvendig å lage straffespark. Well, unfortunately they will lost. Well, one day the Hammers will be back on track. Trust me. Well, dette prosjekt 9 sier like, comment, subscribe. See ya. Son of a bitch, man!